Hei på dere, og godt nytt år. 2023 er i gang, og vi stopper jo ikke med våre innlegg her på Skreppenes Vi. Så da tenkte jeg i dag at jeg skulle lage et godt nytt årskort. Det er vel kanskje egentlig ikke en type kort vi ser så mye, men tenkte det kunne være greit. Og det blir det også en liten tutorial på. Det heter vel for så vidt dobbel zigzag-kort på engelsk, vel å merke. Norsk er litt usikker. Jeg har to baser her som måler 6 ganger 10 inch. Og så skal den preges på 4, 6 og 8. Og det skal begge to gjøres. Ja, begge basene skal preges. Så når jeg har gjort det, så skal jeg snu dem sånn de er mot hverandre på en måte. Sånn at den delen som er 4 inch ligger oppå den samme delen på den motsatte delen da. Her ser du da hvordan den skal ligge. Nå skal jeg skjære 2 skråkanter. Og da skal det litt ned fra toppen der sånn, og ned da på siden. Det jeg har gjort er at jeg har målt 1/4 fra toppen på den midtre delen. Og satt et punkt, og så har jeg målt 2 inch og 2 1/4 inch opp fra bånd på den andre siden. Og så har jeg tegnet en strek der, bare for at da er det litt lettere for meg å følge. Når jeg skal skjære. Så skjærer jeg av det. Først så klipper jeg et hakk ned den 1/4 inchen som er fra toppen der. Da vet jeg at det liksom treffer riktig når jeg skal skjære etterpå. På de skråkantene så har jeg brukt en kantpunch. Her står man jo fritt å bruke det man måtte ha. Det jeg skal lage nå er en flapp til å åpne på den ene siden, altså på den høyre delen. Og her har jeg skjært fra hver kant 3/4 inn, og så har jeg skjært opp til at det er 1 inch igjen på toppen. Så fra liksom 0 til 5 inch da. Og så har jeg preget dem bare etterpå. Jeg har tenkt at jeg skal ha et hvitt skrivefelt under den flappen, og før jeg liksom limer de 2 svarte delene på hverandre, så må jeg da lime inn den hvite delen. Og den har jeg laget litt mindre enn 4x6. Jeg gikk vel ned 1/2, tror jeg, på hver side. Og så skal jeg feste nå den svarte delen oppå, og det som er viktig å huske på det er jo ikke lime på selve flappen. Kun holde seg til de kantene som skal faktisk sitte fast i basen. Så husk på det å ikke lime på selve flappen. Da var delene limt sammen, og nå kan jeg brette alle kantene. Og da skal det bli zigzag, eller hva jeg skal kalle det for noe. Og nå slo det meg at zigzag er vel strengt talt zigzag, så det er jo egentlig dobbelt zigzag-kort, da, som det her heter på norsk. Og da er det, alt skal jo på en måte brettes innover til slutt. Så det er det man tar utgangspunkt i når man bretter.
Her har jeg gjort klart alle panelene til kortet, og her er det jo ikke noe standardmål. Her må man bare måle seg fram, spesielt på skrådelene, for det kommer an på corner, eller den bordkanten og sånn man bruker. Jeg skal ha på både framsiden og baksiden av det skråpartiet, fordi det syns når man bretter. Og vips, så var panelene limt på. Jeg har laget et magebelte, og der er målene før jeg har brukt kantepunsjen 9¼ inch lang og 2 høy da. Og så har jeg skåret på 2½ inch inn fra hver side. Så bretter jeg rundt og ser at det passer før jeg limer på. Jeg limer på mens jeg har magebåndet på selve kortet, for da vet jeg at det blir riktig og at det passer best mulig. Og her har jeg gjort klart hele kortet. Jeg har holdt det ganske enkelt egentlig, i forhold til pynt og stempling og diverse sånn. Jeg har ikke stemplet noe som helst, men her er det jo rom for å gjøre det også. Jeg har bare tatt godt nytt år ut av den ene Dyson fra papirdesign, hvor det står god jul og godt nytt år med sånn snøstjerne ved siden av, og så har jeg bare klippet ut rundt det da. Den flappen er jo til å åpne, og under her kan man ha skrivefelt, eller man kan stemple noe, du kan pynte alle innsidene. Jeg synes arket her er så fint, så jeg har holdt det helt enkelt. Jeg har kun tatt på noe bling. Så håper jeg dette kan være til litt inspirasjon da, og så får dere kose dere masse videre med scrappinga, så ses vi snart igjen. Ha det bra!